bestevenner, og, eller Ole Robin Eikrem. I dag skal jeg spille Ole Borter, men i dag har jeg en, eller forrige episode, prøvd på en liten hangglider. Og se her, folkens. Se hva er klart, og jeg klarte! Ja! En del er, som dere kan gjøre med rundt og det. Om, shakalaka ding ding dong dong, om, shakalaka ding ding dong dong. Vet du noe, jeg må gå, nei! Fallag! Forresten, skal vi se noe artig? Wow, men det er bare flere på meg, faktisk. Wow. Hvorfor brenner jeg? Jeg tror hvis det ikke var en normal, jeg tror det var en normal. Reach for stars. No. Men ja, i dag, ikke øde over, nå fikk jeg engelte. Ikke i veringen. Så, i dag skal vi prøve, eller som jeg har gjort, vi skal prøve å slå igjen der. Så langt. Fuck you. Come on. So now, who's the toughest now, motherfuckers? I am the coolest goat in the world. Boom, shaka, fucka, dong! Whoop, whoop! Oh, you're trying. Boom! Whoop! What the fuck? Trying, huh? You know who is the king. No, that fuck you. Funny word. Musikk er ute av vold! Fuck yeah! Wow! Nå vil jeg flippe i meg. Ja. Fuck you! Jeg vet ikke. Domino. Så domino. Domino. Hva er det ryddet? Nei, jeg vet ikke. Hva er her? Jo. Vet. The king of your mom. All of you. That's why I am so high. So high in the sky.
starting balls. Hva skjer? Skjer her. Flyger seg bort. Vi ser Rasmo. Ta det som slåten her til. Sparker basket!